Pleide ikke å minnes lukkbønner om så kanskje en øvelse, fri og en oppleving som kan også komme inn til helt ære sanser enn det som man kanskje opplever til vanlige. Bønnerommet gjør feltet og fristet. Og sted her de kan slippe bort fra jord, lese noen som er daglig til noen. Og sted her de kan kvile og få fri til å søke godt. Jeg har vært under 300 koner som har vært alle vært nere og hoksa, altså bare hette til i førjen, og jeg har virkelig kjent at det har finnet en helt særlig oppleving. Ikke bare rommet, men også når jeg møter gode på en øres mat. Vi opplever at det er en stor ting av min land ungdomslevn. Her er de unge velger å bruke hver pause når de bønner rommet. For eksempel bare å lese og be og søke godt. Allt som är inne i er, man känner att beslut att störst hjärta och att folk som vilja glia och vilja geva näka ur det himmelska vill jag säga hos hur jag säger att han prioriterar en kniv. Och vi tar och uppleva att ett land har ångsa enklare än det, men just nu är det att det kommer få ett tattare förhåll till god. Typ möjligen är stigar att sluta släppa väck och bli fri. Så vi var med att vi får så tjätt er flöjrestjärn och östnedsamkommande.